Kjære alle sammen. Det er med stor glede og ikke så rent lite forbauselse at jeg står her i dag. Jeg skal forresten overbringe de hjerteligste hilsener fra de nyforlovede, Håkon Magnus og Mette Minus. Jeg åpner jo mange broer og tunneler, særlig på Vestlandet, ofte i et forferdelig vær. Skulle ønske de kunne åpne noe på Østlandet snart. Men her virker det jo som om alt allerede er åpnet. Jeg mener, har man åpnet en 7-Eleven-butikk, ja, så er den jo åpen. En gang for alle. Dronningen og jeg, det vil si dronningen, har tenkt og kommet frem til at jeg kan ha en mulig karriere på Gardermoen. Flyplassen der er jo ofte stengt. Og da kunne det være min oppgave å si: kjære reisende, tåken har nå lettet, og jeg erklærer herved igjen flyplassen for åpnet.